da kan vi komme inn på litt det du spurte om i sted, hva er egentlig penger? Og penger har jo vært litt forskjellige ting opp gjennom tida. Men penger er det som vi kort definert kaller et allment akseptert betalingsmiddel. Det vil si at du kan bruke pengene til å kjøpe ja, et stort antall varer og tjenester. Det er liksom det som er mest utbredt som byttemiddel i samfunnet, pengene. Og hvis du ser på situasjonen i dag, da, så er det aller meste av pengene våre, det er jo, eller så å si alt, ikke sant? Det er jo elektroniske penger som vises på skjermen din når du tar opp mobiltelefonen og sjekker nettbanken. Ikke sant? Det er noe tall som står der, som representerer pengene som du har. Og, og så er jo spørsmålet om hvordan har de pengene stått da? Og da er det sånn at rundt regnet 95% av alle penger som vi bruker i det daglige, de er oppstått ved at noen tok opp lån. Så når en bankrådgiver, som det kaller, altså en lånerådgiver, altså en gjeldspusher, kan du kalle, nei da. Men i hvert fall når en banklånerådgiver da trykker på en knapp og betaler ut lånet til deg når du skal kjøpe deg bolig eller bil eller noe sånt, så skapes det da nye penger. Det er penger som ikke var der før, så de oppstår av intet, da, som vi sier da. Dette tror jeg faktisk ikke så veldig mange lånerådgivere heller. Eller jeg likte veldig godt gjeldspushere, jeg vet sannsynligvis. Jeg skulle ikke ha sagt det, jeg er sikkert fornærmet for mange allerede. Ja, jeg solgte du 1200 flere bøker bare med setningen der, tror jeg. Men dette er veldig anekdotisk, da, men jeg snakket med en lånerådgiver, og hun sa bare sånn at, sa at du vet at de pengene, de punches inn system, og så oppstår de fra ut fra intet, så er det hva du mener for noe. Altså, det er ikke penger som kommer, det er ikke fysiske penger fra banken til kunden. Selvfølgelig er det det, hvor tror du pengene kommer fra da? Altså, så det var helt, altså det var som, så på meg som at det var dum. Altså, at det var sånn, hva du tror du penger, altså tror de bare sitter og, at det er liksom, at du kan bare legge til penger i et system, og så dukker det opp, så sier jeg, faktisk, altså de har jo ikke pengene fysisk. Det er ikke sånn at de har en sånn kontantstabel som han Walter White har i Breaking Bad i store velv borte i Skandiabanken der, eller oss. Det er helt riktig. Det er det vi... Jeg tror det er det vi ser for oss og liker å tenke at banken er et velv med verdier som folk har lyst til å rane og få gjennom alle filmer. Så det er vår idé. Jeg tror veldig mange tenker på banken som et velv av verdier og penger som ligger lagret der, som de da på et eller annet måte puncher ut til folk via digitale systemer uten at de helt skjønner hva det fungerer, men at der banker har penger, tror jeg er en veldig, veldig utbredt idé da. Ja. Det er jo sånn at de har jo fortsatt litt kontanter, ikke sant? Men det utgjør jo forsvinnende lite. Flottligvis. Ja. Litt cash i banken hadde vært bra. Ja, ikke sant? Ja. Nei, de har litt, men ja, hvis du skal ta ut penger i banken i dag, altså kontanter, så må du jo si ifra på forhånd at du må nesten bestille dem at du skal ha, hvis du skal ha litt, ja, noen 10.000 og sånn, så tror jeg du må... 10.000 bare? Ja, jeg tror faktisk det. Og så ble du spurt da om, ja, hva skal du med de pengene da? Ja, det er det villeste. Ja, det ting har forandret seg bare i løpet av det... litt over 50 årene som jeg har levd. Så. For funksjonærene er pliktig til å spørre? Jeg vet ikke, men... Spør ikke av nysgjerrighet i hvert fall. Ja, jeg tror det har blitt en sånn generell skjerping i forhold til all mulig slags. Det har blitt både mer strengere i forhold til regulatoriske der, altså at man skal ha kontroll på pengestrømmene og sånn, ikke sant? Og så har man vel plikt til å spørre i noen tilfeller, og så er det sikkert mange som spør ekstra mange spørsmål bare for å være på en sikre side, tror jeg. Jeg har litt penger stående inn i en sånn litt ufin norsk bank. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjorde det, men uansett, her kommer det hele tiden en sånn typisk sånn kredit-pusher-bank. Det var litt høyere rente der en periode, så jeg bare bestående der, men uansett, så der kommer det sånn, hvert tredje måned så kommer det sånn spørreskjema. Hva er det du setter, hva skal du bruke pengene til? Hvorfor skal du spare de, skal du investere de? Hvor kommer pengene fra?
la de da, og så der, ja. Det, det gjennom den smøret det hele tiden, og det, det selvfølgelig at det går vel rett inn i året til Økokrim eller et eller annet system som skal liksom plukke opp et eller annet da. Kan ikke skjønne noe annet, altså, eller for å få oversikt eller statistikk. Jeg vet ikke. Ja, det, det, det veldig godt spørsmål der. Jeg synes det noe som vi bør bare bli mer og mer oppmerksom på. Vi må ikke sove i timen i forhold til personvernet. Mm. Det helt sikkert å Nei, det har, blitt, blitt voldsomt mye overvåkning av pengestrømmene og konta, eller av pengebruken og sånt noe. Og verre skal det vel bli. Mm. Mm. Det tror jeg i hvert fall. Det, tror jeg, det kan vi være enige om med det vil kanskje komme inn på litt etter hvert her. Digitale penger, kanskje vi kommer inne på med kryptovaluta helt mot slutten av ja. Kronologien her. Det, jo, det synes jeg høres veldig, veldig potensielt skummelt ut med, oppi alle disse flotte fortellene. Ja, du tenker på digitale sentralbankpenger da, kanskje? Riktig, riktig. Ja, som skal erstatte det, dagens statlige styrte penger. Mm. Og bort med kontanter og hele pakka der. Ja. Minn meg på at vi tar det etter hvert her. Ja. Hvor var vi? Skulle vi tatt for spørsmålet, hvorfor ønsker ikke statene at verdien på penger skal holde stabil? Vi var kanskje litt innom det, men ville ikke det vært det beste for folk flest, for innbyggerne? Og er det litt av den røde tråden i boken her, at det som er best for folk flest og innbyggerne og befolkningen er ikke nødvendigvis de tingene som man har etterstrebet, fordi finanseliten, stater, konger, folk med makt, adelsfolk har lyst til å få sin bit av kaka, og inflasjon er noe av det mest mystiske innenfor økonomien som gjør det utrolig vanskelig og usynlig for folk flest å merke at pengene er borte. Ja, de har jo fått oss til å stirre blindt på hvordan priserne utvikler seg, og de peker på alt mulig fra Putin sin krigføring og ja, alle mulige ting. Ja, strømprisene har gått opp, og da blir alt dyrere, ikke sant? Og så de får oss til å se vekk fra det faktum at det er ekspandering av pengemengden som fører til prisstigning over tid. Da. Og det har jo altså boka mi, forordet, starter jo med et sitat av den brittiske økonomen John Maynard Keynes, som i 1919, tror jeg det var, han skrev at ikke en av en million er i stand til å oppdage det tyveriet som skje ifra folk da, ved at ja, myndighetene, statene, tilrøver seg verdiene deres gjennom inflasjonspolitikken. Ikke en av en million, sier han. Og et av hovedpoengene i boka mi, det er det at det er fordi at vi stirrer oss blind på priserne, og ikke ser på årsaken til prisstigningen, og ikke ser på hvilken omfordelingseffekt som inflasjonspolitikken har. Mm. For den fører til at noen blir ganske raskt mye, mye rikere. Mm. Og så er det alle andre som betaler for det. Så det er bare noen få som tjener på det. Skal jeg prøve med mitt, fra mitt amatørståsted, og så sier jeg, for vi snakket jo om det å ta opp et lån. La oss si at vi tar opp et lån på, for å gjøre det enkelt, 100 kroner da. Og så har vi da en inflasjon på 5% for eksempel, så betyr det jo det at, at det lånet vil jo bli mindre og mindre verdt. Altså de 100 kroner vil komme til å bli mindre verdt. Mens hvis du har 100 kroner, så den som tar opp det lånet vil jo da i lengden betale tilbake mindre enn da de tok opp lånet, mens den som har pengene i banken, som da til en rente på kanskje 1%, vil da tape i forhold til inflasjonen som er på 5%. Mm. Så hvis du får da 1% rente, så har du 101 kroner i banken etter et år, men har fått dårligere kjøpekraft, men den ser du jo ikke med dine blotte øyne. Og sånn er det med, sånn med lønnspålegg også. Altså hvis du får 2% lønnspålegg, så spiller ikke den rollen inflasjonen er på 5%. Du har fortsatt fått dårligere kjøpskraft, men du ser det ikke med dine blotte øyne. Så det, er det en rimelig amatørforklaring på det, eller? Ja, det var, synes jeg var en veldig god forklaring. Du hører jeg har lært fra en tidligere episode her, der det var snakk om at at det handler om å bekrefte samtalepartneren, var ikke, hvem var det snakket om det? Basle Tøye? Ja, ja, jeg prøvde å lære. Så bekrefter du meg her? Ja, nå skal jeg bekrefte. Det var en kjempegod forklaring.
Så det som skjer er det vi kaller, folk blir utsatt for en pengeillusjon da. Mm. Man føler seg litt rikere fordi at ja, han som har de 100 kronene på kontoen, han har fått en krone ekstra etter ett år. Mm. Og synes det er supert. Den som har kjøpt seg bolig og som ser det at boligprisen har gått opp 5% det siste året, han føler seg som en smart investor. Ikke for å avbryte deg, men for den bolig, den som har tatt boliglån og får både prisstigningen på boligen 5% opp, og inflasjonen er på 5%, så da er det en dobbelt gevinst da, at du, både lånet blir mindre og at du har fått økt verdi på boligen. Er det en dobbelt gevinst der da? Ja, nå er det jo et, det er et litt større regnestykke da. Så, men i prinsippet, så, i hvert fall så kan det se sånn ut. Men problemet ditt som boligeier er det at bolig er et aktivum, altså noe du eier som det er ganske stort, store kostnader forbundet med å ha. Så hva som egentlig er den reelle avkastningen din når boligen har steget 5% i verdi, det er jo litt vanskelig å si, fordi at du har blant annet store vedlikeholdskostnader, du har forsikringsutgifter, du har offentlige ja, kommunale avgifter og eiendomsskatt og sånn. Så når du begynner også å ta vekk en del av det her, så er det jo ikke så mye du sitter igjen med, egentlig. Mm. Men jeg avbrøt deg, sorry, det var for, du var på et lite ride der. Ja, jeg var kanskje det, det handlet om, altså, stikkordet her er pengeillusjon. Du føler deg rikere fordi at nominelt, altså det tallet du ser, det har blitt høyere. Mm. Men reelt så har du tapt penger da, når du begynner også å ta hensyn til inflasjon og sånne ting. Da. Det kommer på så mye artige ting underveis her, så nå hører jeg lytteren bare sånn, nå avbryter han igjen, hva kan du holde kjeft, Wolfgang? Kan du være litt roligere nå? Sånn? Nei, du, det er helt nødvendig, Wolfgang, fordi at jeg har så lange setninger av og til, og samboeren min bare klager på meg for at jeg snakker. For all del avbryt meg. Var det noe mer til resonemanget der? Nei, det viktige er det at folk ser på de nominelle prisene da, og føler seg rikere, og så er realiteten det at pengene egentlig har blitt mindre verdt. Mm.